Det er en glede å kunne få ønske dere velkommen tilbake til Huskestue. Spørreprogrammet som Christian sier er enkelt, men som egentlig stiller oss særdeles vanskelige spørsmål med alt for kort svarfrist. Og det gjørs til stakkars uskyldige, ærlige og redelige deltakere som helt uden forvarsel ble straffet urimelig hardt både fysisk og psykisk. Alt dette utover under... Kan jeg begynne der? Du synes du sa at jeg hadde verdens letteste jobb? Ok. Alt dette under et syltunn påskudd om å hjelpe med å tette hullene i allmennkunnskapen vår. Få noe forbasket hull. Men heldigvis er rettferdighetens time ankommet. Som dere ser, så har Christian og jeg byttet plass. For endelig er det jeg som skal sitte i denne stolen, slappe av og kose meg, mens du skal få svette og føle på kroppen hvordan jeg har hatt det i 5 sesonger, Christian. Ja. Altså, det verste som finnes er jo uvitenhet når man ikke vet hva som kommer. Jeg har på følelsen av, når jeg ser hva vi har hatt av straffemetoder hittil i programmet, så har vi bare hatt strøm på magen. Ja. Så nå kommer vel alt det andre, tenker jeg. Ja, nå får du bare glede deg å vente og se. Men altså, jeg har hatt det sånn i 47 programmer. Ja. Dette er program nummer 8 før. Mm. Og for første gang så sitter du der og ikke vet noe. Jeg har aldri visst noen ting. Nei. Så jeg håper vi har funnet noen oppgaver på et lavt, lavt nivå, som du absolutt bør kunne. Mm. Du kan si, nå har vi hatt del 1. Ja. Vi har egentlig hatt et eget program. Aha. Det betyr at Tørnqvist og jeg vant det første programmet. Det gjorde vi! Det vil si at vi begynner på null igjen. Jaha. Men, der er flere ting som jeg tenkte at vi kunne... Nå er det mer som er sjefen her. Og derfor så tenker jeg at vi har ett Mensa-medlem her i dette rommet. Ja. Det er din hovedkonkurrent. Så Tørnqvist, du går over der og tar Marions plass. Ja. Sigurd Solin har jeg vært med mange ganger på tur. Jeg vet at ikke du er den skarpeste kniven i skuffen. Så jeg tenkte at nå kan du sette deg hen til Christian, okay. Og så setter han Tørnqvist seg der, og så Marion ved siden da. Lykke til da. Jeg ligger med deg. Ja, ok. Altså, ja, det er greit. Altså, Sigurd og jeg har vært på lag tidligere, vi har slått deg i feriekonkurrensen. Team HMS. Ja, absolutt. Og da er det på tide å avsløre sesongens aller siste tema. Hva er det? Grimstad. Lett blanding. Ok, det er alt mulig da. Ja. Jeg må jo bare innrømme at skriften ble mindre og mindre etter hvert som du ble eldre. Ja. Så jeg tenkte at det kunne være greit å ha briller. Det går ikke fortere med alderen heller. Det gjør ikke det. Det blir ikke bedre og bedre hørsel heller. Du har fått litt større kort enn det jeg pleier å ha. Det er større. Ja, det er mye større. Jeg har sånne bittesmå. Da skal dere få vite litt mer om temaet. Lett blanding. I kveldens andre tema, lett blanding, vil deltakerne få spørsmål hentet fra en rekke ulike kategorier. Felles for alle spørsmålene er at de har blitt stilt i tidligere sesonger av Huskestue. Dette er med andre ord et tema hvor vi bør kunne forvente at Christian skal gjøre det svært bra. Men husker han så godt som han gir uttrykk for? Hvor godt takler han press? Og hvor høy smerteterskel har han egentlig? Det skal vi finne ut av nå. Jesus Christ. Det er liksom, du har rett alt mot meg. Vi har gjester her, skal ikke ja, de også få gjester, oppmerksomhet? Ja, vi har gjester, og gjestene er med på denne konkurransen, så dette her kommer til å bli spennende. Ja. Vi setter altså i gang sesongens siste tema, lett blanding, med spørsmål Christian mener er svært, svært, svært lavt nivå. Spørsmålene er så enkle at dere ikke får poeng fordi dere skulle... Nei, fader, Ulland. Ja. Ja, ja. Spørsmålene er så enkle at dere ikke får poeng om dere skulle være så heldig å svare riktig, men -2 hvis dere svarer feil. Dere har 3 sekunder på å svare, og det er det første dere sier som blir det stående svar. Hmm. Jo, det høres jo fint ut det. Det er greit. Ja. Da skal vi sette i gang. Vanlig så sier man det med mer brask og bram. Da skal vi sette i gang. Da skal vi sette i gang, og husk på at det er 3 sekunder. Ja, da er det meg først, eller? Christian, okay. Nå må du bare følge med. Ja, jeg følger med. Ok. Dette enkle spørsmålet har du stilt meg mange ganger, så dette bør du klare lett. Kan du nevne 4 norske hesteraser? Hesteras? Ja, 2. Fjording!
Altså, ja, det er jo ikke fire hesteraser. Ja. Du må jo bare være litt kjapp i høyet. Du kom ikke på én. Fjording og haring. Ja, men det er jo for seg, det er ikke noe haring. Haring? Er de fra Hardanger, det? Fjording og haringhest og nordlandshest, er det noen som heter, kanskje? Dølahest, fjording, nordlandshest, kaldblodstraver. Det skulle du ha kunnet, Kristian. Jeg har aldri bedt deg om å kunne de fire. Nå skal vi se Max her. Maks to. Hva er kategorien, da? Vent og se. Geografi. Bytter du bare kort? Det er en kategori som ligger midt i pannebrasken din, og det er HMS. HMS er ikke en quiz-kategori. Det er ikke noe man pugger og morer seg med. Det. Må du følge med? Det er ikke det. HMS. Og du har altså 7 sekunder på å svare. Under hjerte- og lungeredning, hva er det korrekte forholdet mellom antallet hjertekompresjoner og innblåsninger? Det er 32. 30 kompresjoner og 2 pust. Er svaret avgitt? Ja. Det er riktig. Oi! Bra! Jeg var usikker på om det var... Nå ser du hvordan det føles å sitte. Ja, hjertet går som 50 000. Det er veldig bra. Jeg koser meg. Ja, det er veldig bra. Da går vi til Einar. Å, herregud. Ja, ja. Hva heter det største landet i Sør-Amerika? Ja, men herregud, da, mann! Ja, det... Brasil, da. Brasil. Det er riktig. Ja. Det er det. Kjempebra. Altså, 4 norske hesteraser mot hva er det største landet i Sør-Amerika. Ja. Det er som å spørre hva er vanlig farge på en banan? Gul! Ja, det hadde vært riktig. Når den er moden. Sigurd, ja. Hvilket år var det siste Norge var i union med Sverige? Det var jo i 1905. Ja, det var helt på håret, men det var riktig. Ja. Flott. Og så skal jeg bare si noe her. Ja. Unionen ble formelt oppløst av begge parter den 26. oktober samme år. Ja, ja, takk for det. Marian. Da skal vi tilbake til Bibelen. Hæ? Hva het pappaen til Jesus? Josef. Nei, er det feil? Det er Gud. Åh, nei. Jeg kjenner jo igjen disse spørsmålene her. Det var lure spørsmål. Ja, men han har svart feil på det selv en gang. Josef var stefaren. Ja. Det var det. Snekker stefaren. Ja, altså, han var ikke stefaren heller. Det var jo passet på ham. Ok, nå må vi fortsette her. Det var lure spørsmål. Ja, det var lure spørsmål. Fy søren, han stål. Det er dårlig gjort her, Otto. Kristian. Hva kommer nå, da? Nå kommer det et mattestykke. Hva er 63 delt på 7? 9. 7 ganger 9 er 63. Ja. Man måtte ikke da. Ja. Bra. Jeg tror at tiden gikk ut der, fordi at du svarte litt for sent. Jeg var ikke for sent ute. Det var 1 sekund for sent. Nei. Det var jeg ikke. Det var riktig, men det var for sent. Han var ikke det. Dessverre, det var -2. Det er tull. Det der er tull. Einar. Ja. Hva kalles den prestisjetunge finalekampen i amerikansk fotball? Super Bowl. Det er riktig. Ja, men det er jo så lett. Yeah. Ikke det at 7 ganger 9 er så vanskelig. Sigurd? Ja. Hva heter barnet til geita? Svar! Det er ikke kvige. Nei, si hva det er! Det er killing! Det var for seg. Ja, det er helt riktig, men det var for seg. Nei, nå må du gi deg. Ja, jo, tida var ude. Du har jo drukket. Du kan si kje eller killing. Du er dopet. Marion? Han er dopet med hevn. Kje eller killing, ja. Hva heter de 3 medlemmene av AHA? AHA! Jeg skal si det en gang. Jeg skal gjette av. Norske gruppe. Okay. Hva heter de 3 medlemmene av AHA? Ok, Morten Harket, Magne Furholmen og... Dessverre, du var litt for sen. Kristians lag har -4. Einars lag har -4. Så det er likt. Er det en ting min gode venn Kristian er veldig opptatt av, så er det HMS. Heldigvis ikke er så nøye på. Derfor har jeg satt sammen en helt unik og artig oppgave til deltakerne. Når det nå skal handle om historie, geografi og samfunn. Da skal sende rundt denne ballongen, som gradvis blir større og større. På et eller annet tidspunkt vil den til slutt eksplodere.
Ja. Det laget som holder ballongen mister da alle poengene som er opptjent i denne runden. Men dere skal også ha på dere strømbånd. Svarer dere feil, vil du og lagkameraten din nemlig få støt. Svarer du riktig, vil motstanderlaget få støt. Ja. Og for å sørge for at dere alltid er på alerten, vil dere underveis også bli beskutt. Helt tilfeldig av disse kanonene som står ved siden av dere. Beskutt? Det er jo ikke bra. Skal du skyte nå? Det skal vi ikke ha noe på oss. Da er vi straks klar til å sette i gang. Ja. Men aller først... Ja, så skal vi teste om strømmen funker. Så må vi sjekke at... Ja da! En av gangen! Satan! Jeg hater dette. Jeg hater dette. Lirker den? Ja! Jeg må se en gang til. Jeg skjønte ikke. Ja, men det virker jo! Jeg må prøve en gang til da. Så vi ser. Ja. Den virker. De går på samtidig. De går på samtidig. Det går ikke an. Hvis dere er klare nå, så får Christian ballongen. Okay. Vi ser også om vi har litt luft i den, sånn at den begynner å... Nevn navnet på tre edelgasser. 7 sekunder. Edelgasser? Edelgasser. Ja. Det er de enkle gassene. Det er helium. Radon! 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 Ja, tida er... Ja! Ja, du klarte det jo ikke. Nei. Du skal ha litt strøm. Helium, radon. Helium, argon, krypton. Xenon, radon og organason. Fitt i katta. Nå skal vi ha litt matematikk, der er du god. Okay. Christian reiser med buss fra Oslo klokka 08.37. På bussen sover han i 10 minutter. Når han våkner, spiser han 2 appelsiner og 4 pakker med rosiner. Han ankommer busstasjonen ved Tusenfry klokka 09.33. Hvor lang tid er bussen brukt? 08.37. Til 08.53, det er 56 minutter! Ja. Det er riktig! Se deg videre! Nei! Alt er tull i midten der om brøsje. Det store flertallet av muslimer tilhører to hovedgrupper innen islam. Hva heter de? Shia og Sunni! Ja, det er riktig. Det er helt riktig. Vi skyter! Ikke gjør det en gang til. Hva er navnet på det største havet på jordkloden? Ja, det er Atlanterhavet. Det er feil. Ta ham stille. Havet ble navngitt av den portugisiske oppdagelsesreisende Ferdinand Magellan. Magellan. Hva sa du? Du må igjen. Magellan, hva er det som gav navnet? Det er ikke lov å gjette. Nei, men det var ikke det som spørsmålet. Nevn tre land på Balkan. Tre land? Da sier jeg Serbia, Kroatia og så sier jeg Makedonia. Serbia, Makedonia, Kroatia, det er bra. Det er bra. Nei! Tyrkia, Bulgaria, Montenegro, Serbia, Makedonia, Bosnia-Herzegovina, Kroatia, Hellas og Albania. Ja. Husk det selv, du. Ja. Marion? Husk at du liker meg, da. Vær snill med meg. Fra 1947 til 2009 fikk alle norske barn i alderen 12-14 BCG-vaksine. Tuberkulose? Ja. Ja, Christian! Ja, jeg må bare få ballongen. Jeg skal bare få ballongen. Slutt å skyte! Kan du bøye verbet og dryppe? Å dryppe, drypper. Dryppet har dryppet. Eller å dryppe, drypper. Dryppte har drypt. Ja, det er riktig. I hvilke organer tar kroppen opp næring? Hva sier du? I hvilke? Ah, tarmen. Nei, ta den vekk fra meg. Det er riktig. Ja, vær så god. Det er Sigurd. Sigurd, ja. Hva heter den største staten i USA? Den heter Nevada. Nevada. Texas. Alaska. Texas er nummer 2, Alaska er nummer 1. Ja. California nummer 3 og Montana nummer 4. Ja, neste spørsmål. Hva kalles unionen som ble inngått mellom Danmark, Norge og Sverige i 37? Kalmarunionen. Ja, det er riktig. Var ikke dårlig var det? 37. 1397, ja. Må det ro da. Hvorfor feirer vi nasjonaldagen 17. mai? Å, herregud. Er du trygge nå? Kan vi ta av? Men det er litt vanskelig å holde en ball når du får en ball i leggen, liksom. Sånn er det. Empatiløse tyrann. Sånn er det.
I denne runden så ble det altså 4 poeng til Christian og Sigurd. Og Einar og Marion, dere fikk 3. Vi svarte riktig på... Så lista de på slutten. Gjør vi det? Ja. Så at stillingen nå er 0 til Christian og Sigurd, og minus 4 til Einar. Yes! Ja. Er det noe jeg har lært etter å ha vært deltaker i nesten 50 program med Huskestue? Nei. Så er det at det gjør forbaska vondt. Godt sagt. Og en av de aller vondeste straffene Christian har funnet på er paintball. Det er ikke jeg som har funnet. Så det skal da nå få oppleve. Og for å gjøre det hele litt verre, så følger det som vanlig med svært ydmykende kostymer som ikke har så mye med tema å gjøre. Ok? Jeg synes det er så bra ut. Ja. Nå skal vi altså kjøre buss på. Ja. Så jeg stiller spørsmål. Og første mann på bøssen får svare. Mm. Hvis du svarer riktig, så får motstanderen skudd. Ja. Hvis du svarer feil, så får begge to skudd fra paintball-mannen. Okay, så du er ikke noe immun hvis du trykker det? Du er ikke immun. Nei. Tvert imot. Og jeg er litt i tvil om denne paintball-greia virker, så jeg synes vi skal teste den. Wow! Shit, da! Et på Christian, tror jeg. Vi ser om den virker. Ja. Ja. Spørsmål nummer 1. Hva er navnet på verdens mest spilte dramatiker? Det er Joks! Det er Shakespeare! William Shakespeare. Det er riktig. Henrik Ibsen er nest mest spilte. Ok, neste spørsmål. Nei, takk! Avatar er verdens mest innbringende film noensinne. Hvem har regissert den? James Cameron. Riktig. Det er ikke feil. Hva er det du har på med? Sett deg ned, ellers får du minuspoeng. Nå må vi nullstille. Nå må vi nullstille hele greia. Dette er ikke godt. Men det var altså riktig. Hvilken forfatters hovedverk heter Prosessen? Den er bra. Den er vår. Jeg ligger under. Hvem er som er... Christian. Ja, men du stakk fingeren inn. Nei! Jo! Nei! Ja, det var han som var først! Nei! Ja, er det om? Jeg gir alltid replay for å se det. Ja, men jeg har sett replay. Jeg så den nå. Det har ikke det. Det var riktig. Det var riktig, ja. Tusen takk. Ja, Frans Kafka. Hva sa du? Frans Kafka, sa jeg. Ja. Ja, nå kommer jeg bare til å trykke fra nå. Max Mekker! Nei, vent da! Ja. Hæ? Ja. Ja? Ja. Det var feil. Nei! Det er ikke Børnesen! Nei, du var alt for sent. Du sa bare ja. Og så sier du Geir Børnesen. Nå må du slutte. Du sa Geir Børnesen etter at spørsmålet... Etter siden du kunne. Du har ikke begynt å gå engang. Jo, men du sa ja. For du lurte på hva jeg drev med, så sa ja, jeg vil svare. Jeg har jo ikke sagt spørsmålet. Du sa Max Mekker, så sier jeg Geir Børnesen. Det er riktig. Nei! Da må vi ha litt straff her. Ja, jeg vet jo det da. Nekte oss nå. Nei, Jette Bård, vi må seriøst ikke til oss! Hva er det jeg gjør til det? Slutt da! Slutt! Nei, hvor er du? Hvor er du? Ok, nå kommer siste spørsmål. Nå må dere ta det sammen. Ta oss sammen? Ja. Vi ble skutt på et spørsmål vi ikke fikk. Og du svarte Kafka for meg. Hvem? Ja, det er det også. Og jeg var først. Bare sur. Bare nok ikke å si Kafka. Hvem har valgt dette bildet som symboliserer bombingen av den baskiske byen Guernica? Ja, bra. Pablo Picasso. Nei! Det var det siste spørsmålet i denne runden. Takk for det! Og... Det ble 4 poeng til team Christian, og 3 poeng til team Einar. Det betyr at stillingen nå er 4 til Christian, minus 1 til dere. Da har vi kommet frem til eksamen. Oppgaven der det er mulig å hente seg inn, hvis du gjennom programmet har blitt urettferdig bedømt. Lagene skal nå bli testet i 4 spørsmål hver, som er basert på opplysninger som dere har fått i temaet lett blanding.
For at lagene virkelig skal kjenne på Huskestues ydmyke natur, har, gjort allerede, har jeg plassert dere i hver sin gabestokk. Mm. Nå stiller jeg spørsmål til lagvis. Dere har 10 sekunder på å svare. Vi skal svare sammen. Og dere to skal svare sammen, okay. Og så blir enig med svar i løpet av 10 sekunder. Laget som vinner eksamen får 10 poeng. 10 poeng, ja. Det betyr at begge lager har sjanse til å vinne totalt. Det er gøy. Det er kjempegøy. Ja. Og så skal vi teste den der sprayen. Skal vi se om den virker, Kristian? Ja, da virker den. Ja, den gjør det. Da er dere klare, og vi begynner med Kristian og Sigurd. Hva er navnet på verdens nest mest spilte dramatiker? Henrik Ibsen. Bra. Bra. Han sa jo det i sted. Ja, han gjorde det. Ok, spørsmål til Einar og Marian. Hvilken portugisisk oppdagelsesreisende har navngitt Stillehavet? Magellan, var det? Jo, de sa det Magellan. Fornavnet? Han heter Carl Erik Magellan. Han heter Ferdinand Magellan. Kristian og Sigurd? Ja, hei du. Kan dere nevne navnet på 4 edelgasser? Ja. Helium, neon, radon, argon. Marions. Marion. Var det riktig? Team Einar og Marion. Ja. Hvilket år ble Kalmarunionen inngått? Og 1397. Mm, stemmer. Ja. Riktig. Da er det altså Kristian og Sigurd. Takk. Nevn 6 land på Balkan. Montenegro, Makedonia, Serbia, Bosnia-Herzegovina, Kroatia, Hellas, Tyrkia, Bulgaria og Albania, hvis jeg ikke har sagt det. Det var bingo. Fantastisk. Veldig bra. Veldig bra. Da er det altså Einar og Marion. Ja. Hva er navnet på de 4 største statene i USA? Oi. Alaska, Texas. Colorado? Åh, vi følte ikke med i sted, vi. Nei, man sa ikke det i sted. Kalifornien. Jeg sa det i sted. Sa du alle 4 i sted? Hvis du lener deg langt til siden nå, så slipper du mer. Kan vi prøve hvis de ikke klarer det? Jeg kan godt prøve, men det får ikke poeng. Ja, Kalifornien er den ene i hvert fall. Ja, Alaska, Texas. Kalifornien. Og så var det? Så var det den siste. Jeg tror det var Montana. Ja, Montana. Riktig. Jeg skulle si den på M. Se her. Her sitter Wikipediaene. Store norske. Bare å komme og spørre. Her er store og lille norske. Leksikon. Ja, jeg skjønte det. Ja. Ja. På eksamen yes. Så vant Kristian og Sigurd. Dere fikk 10 poeng. Dere fikk dessverre 0 poeng. Jeg tar det her minne meg. Det er akkurat som eksamen, for det sitter en sånn gammel eksamensfakt. Ikke følge med. Som vanlig. Så du kan si kveldens vinnere, det er faktisk Kristian og Sigurd. Takk! Yes! Yes! Det var dessverre alt vi rakk for i kveld. Her fra Kunnskapens torturkammer. Takk for at du så på. Ha det bra!